dag så har vi pakket oss ut av leiligheten og satt igjen det som skal bli igjen her i Ungarn i den nye leiligheten. Og så har vi pakket alt utstyret i stallen, for nå skal vi mest sannsynlig forhåpentligvis hjem i morgen. Pappaen til Lilly dro fra Norge på torsdag, altså i går, og har kjørt da nedover i både i går og i dag. Og nå er han vel snart på grensa til Ungarn, så vi håper at han får lov til å krysse når han kommer så langt. Har du noe til å gjøre med dette? Nei, nå skal vi bare levere bilen som vi har lånt til å flytte Folk. I hele dag. Ja, jeg ser det. Sorry. Men takk! Og så skal vi hjem. Skal vi hjem. Og sitte og krysse fingrene for at pappa kommer over grensa. Ja. Så det... Oppdaten fra oss, og i så fall så får dere være med oss på hele hjemtur. Ja, forhåpentligvis. Vi har plukket opp en blindpassasjer som skal være med tilbake til Norge. For eieren hans fløy for noen uker siden og fikk komme tilbake og hente han. Og så har vi fått oppdatering på at pappaen til Lilly har kommet seg over grensa. Så da... Nå skal vi hjem! Skal vi hjem! Er du glad, Baltus? Ja. Baltus er veldig glad. Heldigvis vet ikke han at han skal på lang kjøretur. Nei, og godt er det. Så nå venter vi bare på å få beskjed om at han nærmer seg byen, sånn at vi kan dra i stallen og ta han imot. Ja. Ses der! Hamburg. Skal sove her i natt. Ja, det var godt å komme i boksen. Det ble litt lengre tur enn planlagt i dag, men han er vi godt mot. Han har vært ute og skvittet. Nå skal han legge seg, så skal vi gå og legge oss. Ja. Ikke sant? Skal vi gå Kristine her og hente litt ekstra vann. Heldigvis er det en enkel hest å vanne. Er du fornøyd med dagen, Kristine? Ja, det har gått veldig bra. Endelig fremme. Endelig fremme. Det tok litt lengre tid enn planlagt. Klar for å legge deg? Ja, det tror jeg nå det er også. Ja. Det blir bra. Sånn. Nå. Litt på høyde til vann. Er livet komplett. Ok. God natt. Før han la seg, og så går vi en tur nå før vi laster. Han ser veldig blid og fornøyd ut. Kristine er inne og møkker ut av boksen. Og
pappa rydde bilen. Så jeg føler jeg trakte lengste strå der. Yes, da ses vi når vi på veien igjen. På plass i Norge, hjemme hos Lily. Klokka er 12:30. Vi skal straks gå og legge oss. Kjøreturen hjem fra Sverige gikk veldig greit. Så skal de få komme ut i morgen og løpe fra seg litt. Det blir godt. Ja, hva sier du? Er du trøtt? Ja, og du da? Vi tikker ned hit. Hatta!